Den mobile korntørka til prosjektet test av fossilfrie maskiner og kjøretøy er nå ferdig med å tørke korn på Kalnes videregående skole. Mandag startet demonteringen av tørka. Nå rigger vi ned hele korntørka, pellestørka vår, som skal videre, for nå er den ferdig på landbruk. Nå har ikke de noe mer som trenger å tørkes. Og nå skal den over på bygg- og anleggssiden hele vinteren. Det er det som er så ideelt med denne tørka, at den fungerer i landbruket på høsten, og så går den over i bygg- og anlegg på vinteren. For å utnytte den mye mer enn en vanlig korntørke. Tørka skal nå gjøre nytte for seg under byggingen av nye Orbit Arena på Jessheim. Det å flytte en korntørke er som oftest en komplisert prosess, men det er ikke tilfelle med prosjektets løsning. Nedreggingen gjøres på knappe 2 timer. Ja, det er veldig lettvint, for vi har bestilt den på en sånn krokløftramme. Du ser den lille kroken foran konteineren der. Så da rygger vi inn en krokløft lastebil, kanskje vår egen biogass, får vi se. Og så drar vi den opp på lastebilen bare, kjører den til Jessheim, slipper den av, og så kobler vi til strøm og rør, så er alt klart igjen. Bruk av fossilfrie løsninger ved tørking og varming av bygg er et viktig tiltak for å nå målet om et fossilfritt samfunn. Ved å fyre med trepellets sparer man bruk av enorme mengder diesel. Normalt ved tørking av bygg så bruker man jo diesel for å skape varme. Og her bruker vi da trepellets som er fossilfri varming av bygg. Og det er enorme mengder med diesel som brennes i Norge i bygg- og anleggsbransjen i løpet av et år. Så her trengs det å gjøre noe. Og også på bondegårder for å tørke korn, ikke sant? Så dette her er fremtiden.